Velkommen til Learn, og denne podcast-serien som vi lager sammen med Doga, Entra, Statsbygg og Construction City Cluster. Serien samler lærerike og inspirerende kunnskapssamtaler om de nyeste prosjektene innen feltet bygg, arkitektur, konstruksjon og smarte byer, med spesielt fokus på bærekraft og innovasjon. Jeg heter Tale Sjølsvik, og i dag er jeg her sammen med Kjetil Trædal Thorsen, grunnleggende partner og arkitekt i Snøhetta, og Hege Njå Askim, kommunikasjonsdirektør i Statsbygg. Og vi skal snakke om innovasjon og kreativitet som grunnlag for bærekraftige løsninger, og antageligvis skal vi snakke litt mer om operan. Men først, Hege, hvem er egentlig du? Det jeg så langt vet om deg er at du liker å bade og se på film. Kan du si litt mer om det? Ja, det kan jeg vel snakke om i det uendelige. Bading, skjønner du? Det utløser både det ene og det andre, ikke minst endorfiner. Og særskilt hvis man baner på ekstra kalde dager om å lage hull i isen, så er det jo, skal vi si, bidrar til både kreativitet og kunnskap om kroppen og stor glede faktisk etterpå. Veldig, veldig morsomt. Det er jo morsomt også å se at dette er jo blitt en trend som veldig mange godt vokste damer, ikke minst, har tatt opp de siste årene. Så nå begynner det å bli fullt på badebryggen egentlig, og finne et nytt sted kanskje. Når det gjelder film, så er jeg jo glad for at ingen filmer når jeg bader, det må jeg si. Men vi er jo veldig, veldig glad i film som, ja, altså, både visuelle uttrykket i film, hvordan film kan brukes for å formidle historier, som jo, jeg er jo også glad i å lese, men jeg er jo enda mer fascinert av film som et verktøy da, for å få frem historiene, og det er jo noe som er, som jeg må si, er og, i hvert fall kunst når det gjelder film. Fantastiske serieopplevelser og måter å vise på en måte historier og det som skjer og hvordan mennesker tenker i visuelt uttrykk. Det synes jeg er veldig spennende. Jeg liker også tull og tøys, så jeg liker også enkle og morsomme, lette filmer, må jeg si. Jeg håper vi skal få til der i dag, at vi kan ha det litt morsomt og gjøre det litt lett, og så ser jeg for meg deg liksom, på disse badeområdene foran operan nå, siden vi allerede har snakket om det, i et sånt isbad hvor det er tull i isen, da kan vi kanskje begynne der. Kjetil, du har jo vært med på du har bidratt til å utvikle Snøhetta, men jeg er litt til å bli litt bedre kjent med deg også. Har du tid til å gjøre andre ting enn å jobbe som arkitekt? Og hvor er det du får inspirasjon fra? Jeg innbiller meg selv at jeg har tid til å gjøre andre ting, men hvis jeg begynner å regne på dagen, så er det ikke veldig mye annet. Ikke sant? Det er de siste 35 årene. Så. Bortimot gitt fra meg alle hobbyene. Da. Så det er det du får tid til innimellom. Sånn, arkitekturen er og Snøhetta som sånn er så oppsluttende som det, så er det klart det går med utrolig med tid. På å møte folk, håndtere folk i sosiale sammenhenger, være med på presentasjoner, utstillinger, møter og drive kreativt arbeid. Men når det er sagt, så prøver jeg å få til litt fisking om sommeren, sammen med nivå, stå litt på ski om vinteren. Og prøve å dra i de ting som på en måte gjør at jeg kommer med meg ut. Fordi vi sitter jo så himla mye inne. Sånn at det er liksom på en måte forsøk på å komme seg ut da. Gjennomsnittliv. Innetid for et menneske i løpet av livet i vår del av verden er jo bortimot 94%. Sant? Det er jo helt sykt. Og det sier kanskje litt om hvor viktig arkitekturen da blir med når vi omgir oss, så er så mye inne, så omgir vi med oss med bygg fryktelig mye av tiden. Men jeg hadde bare lyst til å plukke på en ting til, at ja, det er også sånn at du egentlig skulle bli kunstner. Ja, det kan man alltid si, ikke sant? Og det er jo en lang klassisk historie at arkitekter er for smådde kunstnere. Men det er ikke helt sånn heller, ikke sant? Fordi du finner jo en balanse i forhold til det, der du føler at bildene i hodet ditt faller på plass, og der du føler at du har mest kraft, og der du føler at du bygges opp best. Så valget til syvende og sist, basert på min lærer i Englands anbefaling, kunstlærer, sier Kate Thorsen, architecture is free, not hard.
Så da står du i en sånn posisjon, da faller verden litt sammen som 16-åring. Men så er jo allikevel valget veldig bra da, til sjuende og sist, fordi jeg får uttelling for egentlig bredden av min interesse egentlig gjennom faget. Jeg tenker at det var ikke bare du som fikk glede av det. Jeg tror Norge har fått stor glede av det, så hvis jeg skal være helt ærlig. Kan du bare si også litt, så hvordan tenker du at kunst og bygg eller arkitektur henger sammen? Er det det samme, eller tok du med deg noe fra det inn i arkitektfaget som du synes du har lyst til å si noe om? Eller er det liksom, kan vi ha noen tanker rundt det? Kunst? Ja, absolutt. Altså. Nei, altså kunst er kunst, og arkitektur er arkitektur. De er likeverdige, ikke sant? De har forskjellige navn, og det ligger implicit. Så vi behøver ikke unnskylde arkitekturen ved å si at det må være som kunst. Mm. Men det vi må ha en kunstnerisk tilnærming. Det må være en nerve, det må være en kunstnerisk nerve, som det kan være i matlaging, fordi om det ikke er kunst, for eksempel. Mm. Og det betyr da, til syvende og sist, at bildene av det du egentlig skal drive med, handler om hvordan du omsetter, på samme måte som i kunsten, visuelle uttrykk inn i en større. Så det er jo veldig tett på det å skulpturere på så vidt. Det er veldig tett på å lage film, fordi samarbeidsformene er tilsvarende. Så dette er jo, i den moderne verden, ikke et enmannsarbeid eller en kvinnes arbeid. Det er jo definitivt gruppearbeid og kollektiv innsats. Så sånn sett så fjerner det seg fra arkitekturen. Vi pleier å si kunsten kan operere på egne vegne. Den kan være frittstående. Du kan ha kunst for kunstens egen del. I arkitekturen så er ikke det mulig. Du kan aldri ha arkitektur for arkitekturens egen del. Så de skiller seg som typer uten at det ene er mindre verdig eller bedre enn det andre. De er bare forskjellige. Det synes jeg er kjempespennende, for dette er jo kjempeinteressant, og jeg ser de perspektivene, men jeg tenker jo også at arkitektur kan jo absolutt være kunst. Tenker du ikke det, Kjetil? Nei. Nei, jeg tenker det er arkitektur. Ikke sant? God arkitektur, dårlig arkitektur. Så for meg er det viktig å heve begrepet arkitektur opp på lik linje med kunsten. Ja, ok. Ikke sant? Fordi vi driver også forkleiner det ved å si at det er kunst. Sånn at da, hvis det ikke er kunst, er det ikke bra da, kanskje? Liksom? Altså, eller er det mindre verdig i forhold til kunsten? Nei, det er ikke det. Det er minst like viktig. Det er jeg helt enig med deg i, men jeg tenker jo likevel at det er noen grep som er så fantastiske og så unike, at det er ja, ok, bruker allmenn betegnelsen kunst, da. Men jeg skjønner jo hva du sier, det er arkitektur på sitt beste. Ja. Og det har jo vært en del, for ellers så tenkte du ikke ha med kunstnere, ikke sant, når du skal gjøre kunst på bygg. Da kunne du jo bare si til arkitekten, ja, men du kan gjøre kunst når mange arkitekter påstår at de kan det. Jeg har nesten ikke sett noen. Sånn at det er derfor vi skal ha fagoppdeling, og det er derfor denne samarbeidsmodellen er så viktig. Så når det skal kunst på bygg, så er det kunstnerne som skal gjøre det. Mm. Fordi det er to forskjellige fag, og de har sin egen betydning, og sin egen holdning, og sin egen verdi. Men jeg er litt på leit etter at vi oppgraderer arkitekturbegrepet, fordi det har en tendens til å bli sammenlignet med så mye annet, og så blir det jo brukt i bredde også, ikke sant? Du kan være arkitekt for hva som helst, mens kunsten jo faktisk har et sterkere ståsted. Da skal jeg gjøre den kunsten og prøve å lede oss videre i samtalen, om det er kunst eller arkitektur, det kan vi diskutere videre, men dette er en veldig kjempespennende diskusjon som vi gjerne skulle plukke mer opp med og snakket mer rundt, men jeg har også lyst til å komme videre og snakke litt når det gjelder rundt dette her med innovasjon og bærekraft. Og da har jeg litt lyst til at vi skal begynne, for dere snakket også om dette med at på en måte vi trenger samhandling på tvers mellom forskjellige typer av aktører, og det gjør vi også innenfor dette feltet, og jeg synes det er så spennende å ha her både Statsbygg og Snøhetta sammen, som er veldig forskjellige typer aktører som også jobber masse sammen. Jeg har lyst til at vi bare skal bli bittelitt kjent med hvem dere egentlig representerer. Så veldig kort på en måte om Statsbygg. Hege, kan du bare si, hva er det dere egentlig gjør? Dere tar jo vare på noen av de viktigste bygningene vi har i Norge. Ja, det gjør vi jo absolutt. På den ene siden så er vi altså en stor eiendomsbesitter på vegne av staten. Vi tar vare på 2300 bygninger i porteføljen vår. Mange av disse er jo kulturhistoriske bygg, kulturminner, fredede bygg.
Og flere av bygningene i utlandet, altså ambassader og kanselier. Og vi har jo i portefølje en bygg som betyr jo på en måte for driften av Norge, da. En opera, selvsagt, høyskoler, universiteter, regjeringsbygg, infrastrukturen i landet på en eller annen måte. Og så er vi samtidig også byggherre for de bygningene som staten trenger. Det er jo, vi har jo 80-100 byggeprosjekter pågående til enhver tid, både store og små. Noen er jo kjempedigre, kan jeg bare igjen nevne et av de største for tiden, det er jo nytt regjeringskvartal. Voldsomt, både i kvadratmeter og penger. Men det er jo, og vi har nettopp levert fra oss et nytt nasjonalmuseum, som jeg kan si også at jeg er veldig stolt over. Fantastisk bygg, og veldig vanskelig. Men det har gått fint. Og dere må bare komme fortere inn i bygget og se på de fantastiske utstillingene. Det var dagens reklame. Men dette her er jo veldig, altså, det vi gjør, det preger jo på en måte by og land. Vi setter jo spor etter oss, og bygningene våre er jo også med på å utforme omgivelsene. Så dette har jo stor betydning for oss som bor i dette landet, og som er i nærmiljøet til det vi opplever. De fleste har et forhold til våre bygninger uten egentlig helt å være klar over det. Tusen takk, Hege. Du snakket både om kunstarkitektur, så vi plukker liksom videre når vi snakker om det nye Nasjonalmuseet, så det var også en flott ting. Jeg har lyst til å gå videre til deg, Kjetil. Kan du bare fortelle litt om Snøhetta og den historien som dere har, og hvor dere er i dag? Det kan jeg godt. Altså, Snøhetta åpnet jo over Dovrehallen i Storgata i 1987. Så ble det aksjeselskap i 1989, og så vant vi konkurransen om biblioteket i Alexandria, som ble åpnet i 2002. Så det har 20-årsjubileum etter åpningen nå. Så vi lagde en bok på vårt eget forlag, som vi hadde boklaunch på her på tirsdag. Sånn at vi er i en utvikling hvor vi nå er en sammenstilling av arkitekter, landskapsarkitekter, interiørarkitekter, grafiske designer, kunstnere, produktdesignere, urbanister, og jobber i alle kontinenter i hele verden. Vi har kontor i Adelaide, i Hong Kong, i New York, San Francisco, Paris, Oslo, Innsbruck. Sånn at for øyeblikket er vi godt og vel 360 medarbeidere, tenker jeg. Og vi har litt over 50 prosjekter under bygging, og rundt 200 på tegnebordet, men relativt få av de i Norge. Sånn at jeg tenker når du sier dette, så tenker man jo, herregud, for en påvirkningskraft dere har på fryktelig mange prosjekter som skjer rundt omkring i hele verden, og da tenker vi jo selvfølgelig også at det er en stor påvirkning på bærekraft, men jeg har litt lyst til å begynne med det. Den tidlige på en måte, fasen, utviklingsfasen i prosjektene, det skapende arbeidet, hvor viktig er dette i ditt hode i forhold til dette rundt bærekraft og innovative løsninger inn i fremtiden? Det er jo to hovedaspekter som er ekstremt viktige. Det første er jo å samkjøre ambisjonsnivået for hvor en vil. Ikke sant? Og når per i dag, vi vet at vi allerede er for sent ute på nesten alt det vi skal gjøre, så må en bare være veldig mye tøffere i kravene som stilles både til oppdragsgiver og andre samarbeidspartnere der ute. Og så er det ikke sånn at det er en ambisjonsnivå likt overalt. Vi vet at det finnes regulative forslag som ligger 5 år etter forskningen. Alt foregår for tregt, ikke sant, når vi snakker om lovgivning og håndtering. Så alle disse tingene henger og er seige og seig materie. Så det vi prøver da, det er jo å få klarstilt så tidlig som mulig med lange og ganske harde diskusjoner på felles ambisjonsnivå for hvor vi skal. Og da er jo det primære ambisjonsnivået vårt er å nå CO2 nøytrale bygg under livsperioden til bygget. Så når du bygger nytt, så skal du altså betale tilbake CO2 gjennom enten egen strømproduksjon, gjennom reduksjon av forbruk, men du skal også ta med i beregningen det som kalles for embodied carbon, eller karbonekvivalenter, som ligger i materialbruk, transport, og resirkulering av huset etterpå. Da får du et helt annet bilde. Og det er det denne konstellasjonen Powerhouse, som vi var med å starte, nå er i ferd med å få dokumentert, er fullt ut mulig med dagens teknologi.
Og innenfor de kostnadene som faktisk ligger der for videreutvikling av, av samfunnet. Og da med det så vil vi i Snøretten prøve å følge vår egen ambisjon, som at vi i 29 kun skal ha prosjekter som kan bli CO2-nøytrale på tegnebordet. Og i 39 så skal vi kunne ha prosjekter under bygging som blir det. Og det er en og parallelt med det så driver vi jo da masse med biodiversifisering og håndtering av landskap og tilpassingen av det som du kan reparere her og nå. Og ser på det som bidrag. Men det er en kjempediskusjon fordi kunnskapsnivået er så forskjellig og forskjellige deler, i forskjellige deler av verden. Og terminologien er ikke engang den samme. Ikke sant? Det går nesten ikke an å føre en samtale fra et land til et annet, hvor en forstår det samme med de samme begrepene. Det legges forskjellige ting i det, de varieres på. Det er ikke noen koordinert begrepsforståelse. Dette er utrolig spennende å høre på. Jeg tenker når du snakker nå at dere også blir med på å sette premissene, fordi dere kan være proaktive i forhold til hvordan dere ønsker at prosjekter skal utføres. I hvilken grad opplever du at dere har mulighet til å påvirke hvordan en byggherre eller en utvikler faktisk skal ta disse målene som dere har på alvor? Eller er det sånn at dere blir valgt, at dere må velge bort prosjekter i tidlig fase fordi man ikke er interessert i det? Altså, er det mulig å påvirke dette her? Jeg er sikker på at dere får det til, men kan du si noen ting om det, hvor mottakelig man er rundt omkring for disse ambisjonene som dere har? Er det sånn at dere faktisk kan være med å definere dette her som arkitekter? Ja, det er jo målet, ikke sant? Det ligger jo den ambisjonen ligger helt klart i bunn. Og så er det sånn at noen ganger så må du inngå noen kompromiss, og så får du prøve å korrigere det underveis i prosjektet. Andre ganger så er vi enige helt fra begynnelsen av, og vet nøyaktig hvordan målsetningen er skrudd sammen, sånn at vi vet at vi går den samme veien. Og noen ganger må du si nei. Dette er for dårlig, folkens, og vi kan ikke tegne for det. Så det er de tingene går opp. Og det er en kombinasjon av disse. Ja, for det er også viktig som premissgiver, tenker jeg, at dere faktisk tør å si nei til det dere ikke ønsker å være med på. Jeg har lyst til å gå litt over til deg, Hege. Vi skal snakke litt om operan, hadde jeg lyst til. Det er jo et fantastisk bygg. Har du lyst til å bare fortelle litt om historien til operan, og kanskje også litt om samarbeidet med Snøhetta i den prosessen? Ja, dette er jo vel så mye historien til Kjetil, vil jeg tro. Jeg var så heldig at jeg begynte i Statsbygg midt i sjarmøretappen, da operan var under avslutning og stod ferdig i 2008. Men jeg fikk med meg det, og det, for vår del så var jo historien ganske fantastisk. Vi gjorde jo noen grep i dette prosjektet som var nye. Vi lagde en egen organisasjon, prosjektorganisasjon, som vi plasserte nede på byggeplass, uavhengig av resten av statsbyggsorganisasjonen. Det var i og for seg et nytt grep, som jo fungerte veldig bra. Vi la jo vekt på å ha et tett samarbeid med alle aktører, ikke minst Snøhetta, sånn som jeg opplevde. Og jeg tror at det fungerte veldig bra. Vi har jo fikk jo også et resultat som er helt fantastisk. Det vi også gjorde var jo at vi for første gang i historien fra Statsbyggs side i og for seg viste frem hele byggeprosessen mens vi holdt på med det, sånn at befolkningen fikk et nært forhold til stedet og til selve byggverket. Vi hadde jo åpen dag, husker jeg, med nesten 30 000 besøkende på et ikke helt ferdig operatert, men så å si. På det tidspunktet så tror jeg vi greide å snu litt opinionens synspunkter på dette nye bygget, for det er jo alltid sånn at folk har en slags kanskje iboende skepsis til alt som er nytt, da. Om å vende seg til disse praktbyggene som vi faktisk leverer, og som får dem inn under huden. Og det er ofte også sånn at hvis man kommer på besøk, så snur hjertet og man kjenner at jo, dette er et sted for oss. Og det ser vi jo i dag. Altså, vi hadde vel ikke greid å forutse at så mange skulle bruke operan og operataket som man kan gå på som en slags park. Det at vi håpet på det, men at dette liksom er blitt et vanlig sted å ta med både gjester og, fra inn- og utland og ta søndagsturen, det hadde vi kanskje ikke trodd. Det var jo et krevende prosjekt også, for vi hadde mange utfordringer, både som finansielle kriser og andre mer eller mindre vanskelige ting som måtte løses. Sånn er det jo
i store, komplekse byggeprosjekter. Her for eksempel med en sceneteknikk som ligner vel på en oljeboringsplattform omtrent, som stilte store krav til gjennomføringen. Men det gikk jo veldig fint, og dette er jo sånn sett en suksesshistorie, godt innenfor kostnadsrammen og ferdig før tiden. Det er ikke alltid jeg kan si det, men det kan vi gjøre her. Og jeg tenker også at måten vi også taklet en del av de utfordringene som dukket opp på, blant annet sammen med Snøhetta og også operans ledelse, synes jeg er en slags forbilledelig måte å jobbe på. Da. Det kan vi, som vi kan trekke med videre i andre prosjekter. Da. Jeg har lyst til å stille deg, siden du er kommunikasjonsdirektør, så tenker jeg at det står mange også knyttet til operan i mange på en måte, utfordringer, fordi bygg også har så, vekker så mye følelser hos folk. Mm. Og det tenker kanskje ikke på sin utgangspunkt at det handler om byggene, men det handler jo også om menneskene og følelsene rundt det. Har du noen kommentarer på en måte til, nå har det stått i noen sånne prosesser også knyttet til operan, men dette her liksom kommunikasjonsarbeidet ut mot det norske folk med disse nasjonalsymbolene, som også er viktig hvis man skal presse på å gjøre endringer i forhold til bærekraft og tenke annerledes og sånn i hvordan man utvikler det fremover. Har du noen som kommunikasjonsdirektør noen sånne kommentarer til hvordan tenker rundt det og jobbe med det videre. Hvordan skal vi få liksom det norske folk også til å få en ansvarlighet for at bærekraft faktisk kommer til å bli viktig i kultur og symbolene våre fremover? Altså jeg tenker det viktigste er i forhold til når vi skal lage store bygninger som kommer til å prege omgivelsene i mange år, så er det for det første viktig å også fortelle om det, vise det frem. Ikke være redd for å ta med... Altså, ta folk med inn på byggeplass, ta folk med inn i arbeidsrommene, vis hva vi skal lage. Det er det ene som skaper en forståelse for det. Og tillat at det stilles kritiske spørsmål, og at man er bekymret for hvor dette skal føre en. Og så er det en veldig viktig ting, med, som jo, vi i Statsbygg er så heldige å få lov til å jobbe med. Vi jobber jo med bygninger som skal vare. Sånn at det som også ligger i bærekraftsbegrepet, da, i alle de tre søylene, som, på det sosiale, på det økonomiske, på det klimaorienterende, så handler det om varighet. Vi bygger noe for fremtiden som skal vare, sånn at den soliditeten, materialvalg, det, man kan se, når vi viser dette til publikum, til befolkningen, så ser de jo at dette her er jo noe, ja, dette kan vi være stolt av lenge. Dette vil bli stående. Dette er et monument for den kunstarten, eller hva det enn skal huse. Det tenker jeg, det skal vi fortelle om, det skal vi vise, vi skal være stolte av på en måte det perspektivet, og at vi er så heldige som sagt å få lov til å bygge den type bygninger da, hvor dette er en viktig del. Jeg må få spørre deg også, Kjetil, om operan. Vi kan ikke ta alle detaljene, tenker jeg, men sånn refleksjoner etterpå den prosessen med å utvikle og bygge operabygget, og også kanskje litt hvordan dette har utviklet seg internasjonalt og kanskje vært et sånt case-eksempel eller noe dere har brukt senere til andre ting. Kan du gi et perspektiv på det? Ja, nei, for oss er jo operaprosessen en modell som vi liker. Ikke sant? Den begynner med en åpen arkitektkonkurranse. Vi var ungt, relativt nyetablert. Vi hadde nesten gjennomført et hus, kanskje to. Så normalt sett så ville ikke vi blitt invitert til et operabygg, for det hadde vi aldri tenkt. Så for oss var det jo avgjørende at det var en åpen, tilgjengelig konkurranse, for ellers ville ikke vi kunne vise hva vi står for og hva vi kan. Og når du da har en kompetent og sammensatt jury som på faglig grunnlag klarer å se gjennom det flashy moment, ikke sant, og se hva er de langsiktige verdiene på et prosjekt, og hvor ligger kvalitetene. Ja, så er jeg kjempefornøyd, og så er det jo hele gjennomføringsprosessen med anbudsstyringen, med separat styring, sånn at arkitektur og byggherre og politisk ambisjon går hånd i hånd hele veien. At vi ikke skifter fra en totalentreprenør til neste, ikke sant? At vi ikke går inn om å drive og bli skjaltet ut på vegne av andre arkitekter som overtar, som ikke skjønner innhold og intensjonen i alt dette. Så dette har jo vært en Jeg mener det har vært en forbilledlig prosess, og at resultatet av den prosessen, ingen rettssaker i etterkant mellom noen av partene, ikke sant, som jo veldig vanlig ellers i internasjonal byggebransje,
smil, jeg har ikke sett noen som har spist hatten sin, selv om de lovte at de skulle gjøre det i etterkant. Jeg har ikke sett publikum, til og med inn i arkitekturopprøret, så mener de at den er fortsatt et godt eksempel på arkitektur. Så at dette er jo en slags folkelig tilnærming til de store typologiske tilgjengeliggjøringene av kulturoppgavene som arkitekturen er best til å løse. Både programmatisk og utformingsmessig. Og da fører jo det til at du oppdager en ny typologi, og vi kan godt gå langt inn i kulturfilosofien for å lete etter svaren, ikke sant? Med Paul Virilio og begynner også å se på oblique architecture, og liksom ta hele kulturhistorien, men det er det som er kompetansen vår da. Så vårt håp var jo nettopp at taket skulle brukes som det ble brukt nå. Ikke sant? Og så visste vi jo at det kunne vi ikke si. For det var jo ingen som ville tro det, for det er jo da en sånn populær ting som folk slutter å gjøre etter 5 år. Og så daler det, og så går interessen vekk. Men det beviser jo huset nå at det er jo ikke tilfelle. Og hvem ville tro at Vigelandsparken ble upopulær, liksom? Ingen ville sagt det. Men med et operatak, som jo egentlig er et kunstverk i seg selv, og som er basert på kunstneriske prinsipper, så er det klart du går på et stykke kunst, og det er offentlig tilgjengelig, og den tilgjengeligheten fører til felles eierskap. Fordi du er tett på, du kan sitte på det, du kan gå på det, du kan ligge på det, og i det øyeblikk du kan ta på det, så kan du eie det. Og det er jo de tingene jeg er på leit etter i samtidsarkitekturen, og så få til den der nærheten mellom disse tingene. Og det er det mange som har sett. Og nå graver vi jo på en måte hva jeg gav da, i forhold til alle andre opphusene vi holder på med i Busan og i Hongkong, i Shanghai. Det står i programinvitasjonen at du skal, det er en premiss at du skal kunne gå på taket. Det var ikke meningen, ikke sant? For da har vi liksom etablert en prosedur som vi ikke selv kan utføre. Så vi må nå bryte med egne prinsipper for å finne nye løsninger på ting på gruppene. Ja, selv om noen av dem kan du faktisk gå på taket av også, så det er jo noe å teste ut og se om dette faktisk funker andre steder. Men det er en prosess som jeg synes var eksemplarisk, og jeg skulle ønske at alle statsbyggingsprosesser var på samme måte. Vi begynner med å gå inn for landing, men vil du gi en kort kommentar til det? For jeg tror du var inne på noe rundt hvordan man kan tegne et bygg i dag, men så etter hvert er det andre arkitekter som kommer inn i videre arbeid med prosessen. Kan du si noen ting om det, og hvordan det kan være utfordrende, også kanskje knyttet til bærekraft og ta store på en måte, beslutninger og standpunkt i forhold til hvordan bygninger skal utformes, også bærekraftsområdet? Jeg skal ikke si så veldig mye i forhold til det, men en ting som er ekstremt viktig, og det er jo at Statsbygg har jo sin lojalitet overfor Storting og stat. Ikke sant? Så de har jeg oppfattet ofte høye ambisjoner enn de som de klarer å få gjennom politisk. Og nå går vi dypt inn i materien her for å prøve å se hva er det Statsbygg som organisasjon egentlig strever etter å prøve å få på plass. Ikke sant? Og det er ingen tvil om at hvis sparekniven i norsk offentlighet skal inn i Statsbygg for å spare på universitetsbyggene våre fremover, fordi de bare er enkle hus med riktig romtemperatur og fuktighet, ikke sant? Hvis det blir samfunnsoppdraget Statsbygg, da har politikken feilet, ikke Statsbygg. Sånn at igjen er det ekstremt viktig å se på disse tingene i sammenheng, men jeg skulle veldig gjerne at det var kontinuitet i arkitekturfaget. Jeg har sagt dette før, fordi jeg mener at det er en av de aller viktigste verktøyene vi har, for både mentalt og fysisk å skape vår egen fremtid. Og den er retningsgivende for hvordan vi som samfunn skal finne sammen, koagere, videreutvikle oss neste generasjon. Så det er et av de aller sterkeste verktøyene vi har, og derfor er jeg så opptatt av at dette funker. Det er så interessant å være i samtale med dere to som brenner sånn for disse tingene. Jeg synes det er veldig, veldig flott, og det er med stor sorg at jeg er nødt til å be om at vi begynner å gå inn for landing. Jeg har lyst til å spørre deg først, Hege, denne samtalen vi har hatt, hvordan vil du oppsummere det, og hva er det viktigste vi kan ta med oss, sånn som du har sett det fra ditt perspektiv? Ja, bortsett fra at det er hyggelig, så tenker jeg at nettopp dette her med for å skape noe så må man samarbeide, må man være fler. Og vi må ha
tillater de ulike innfallsvinklene å møtes, da, så lager en sånn liten merge der, så tror jeg at man får fantastiske resultater. Det har vi sett, det får vi til, og vi ser jo at de aller beste prosjektene våre, som jeg kaller for drømmeprosjekter, det er nettopp det som skjer, at det er et samarbeid som fungerer med respekt for hverandre. Tusen takk. Kjetil, jeg synes du har vært inne på mange forskjellige kjempespennende områder, dette her med definisjons på en måte makt man kan ha også som arkitekt, eller om man kan ta den makten eller proaktivt gripe den makten på et eller annet måte. Men du var også innom en del utfordringer. Hvordan vil du nå til slutt oppsummere den samtalen som vi har hatt? Nei, jeg elsker jo sånne samtaler, ikke sant? Men det skjønner du jo sikkert også. Og Hege er jo på ballen hele tiden. Hun vet nøyaktig liksom hvordan bransjen som sådan er i utforming og er i utvikling. Og nå har vi historisk høye utdanningstall i Norge arkitektur. Vi må skape de arbeidsplassene som tilsvarer utdanningen. Vi må se på hvordan vi tar neste arkitektgenerasjon og designgenerasjon inn i fremtiden. Vi må gi de relevante arbeidsplasser. Og vi må se på Postolje Norge som en kunnskapsbase med muligheter for både eksport. Vi har så mye mer å gå på gjennom den norske utdanningen og de institusjonene vi har som kan dette, som byggherre, statsbygg, som vet å trykke på nøyaktig de riktige knappene i riktig rekkefølge. Dette er en kompetanse som vi ikke må la gå fra oss. Ikke sant? Vi kan se på dette som en mulig eksportartikkel. Jeg går gjerne sammen med statsbygg og eksporterer både byggherrekunnskap og arkitektur, som Statoil i sin tid gjorde. Ikke sant? Ja. Så det er noen tema her som vi må ta på alvor. Det er ikke en nøtørftig bransje som bare skal løse små uvesentlige problemer med å få vannet til å renne i toaletter. Liksom. Det er mye mer enn det. Og det er den vi må ta tak i. Jeg vet ikke om det er så veldig mye mer å si fra min side, for jeg synes det var en ganske fantastisk oppsummering om at faktisk det som vi har gjort og det vi kan gjøre fremme i Norge, både når det gjelder arkitektur og tenke bærekraftig løsningen, kan være en internasjonal eksportvare som vi kan bygge på etter olje. Jeg tror ikke det er veldig mye mer å si enn det fra oss her i Løren i dag. Og så skulle vi fortsatt denne samtalen mye lenger, men vi er nødt til å si takk for oss. Så tusen takk til deg, Kjetil. Tusen takk til deg, Hege, for en utrolig spennende samtale i dag. Tusen takk for oss. Tusen takk til dere. I like måte.